Hallo YouTube, dette her er Barfar, og vi er tilbake med en ny, jeg tror kanskje det er en vlogg, men jeg, det er jo ikke det. For det første så si at vi er på en server som driver og bygger. Jeg vet ikke hvor noen av de to som er, der er i hvert fall Prison Slave, eieren av serveren. Ståle gikk hvor langt bort? Det er et stykke unna. Ok. Hi, folkens. Ja, Videogames Norway. Dere kjenner vel til han. Vi driver og bygger en spawn her, men til det jeg skal si. Jeg nærmer meg 100 subs nå. Jeg har tenkt litt frem og tilbake hva jeg skal gjøre. Og litt sånn forskjellig. Jeg skal bare gjøre noe midt på her. Slash set, set, world, spawn. Det er sånn. Slash tp, nordbart. Hei du. Nei, du gikk ikke så lenge bort da. Jo, hva jeg skal gjøre som 100 subs video. Så ble jeg spurt i streamen jeg hadde den 13. mars. Sier jeg 13. mai siden jeg vet ikke om den her kommer ut 14. eller 13. Så jeg tror han kommer ut 13. Jeg tenker kanskje jeg skal ta en Q&A. Men hva dere tenker om det? Det er jo bare 100 selv, det er ikke sikkert man får så mye spørsmål og sånn. Men jeg trodde det var verdt et forsøk, fordi jeg ble spurt om det på streamen. Så når jeg får 100 subs, så kommer jeg til å legge en ny video. Legge til en ny video, en slash a la vlog ting ting tang. Der jeg sier, kommer spørsmål, still spørsmål. En ukes tid så legger jeg ut svar på spørsmålet og så videre. Da kommer jeg til å dele den videoen på forskjellige sider. Og så videre og så videre. Så jeg håper dere kanskje vil bli med på den da, og kanskje han der, kanskje er med i den videoen der også. Vi får se. jeg håper dere blir med der. Vi går over til spawn hjemme. Det var litt spennende, mer spennende å være det. Shit, det gikk ikke an å skrive slash spawn. Det trodde jeg faktisk ikke. Men hva syns dere om spawner så langt? Dette har vi bare gjort i dag. Jeg har nikket meg selv bare for, og jeg gleder meg til 1.28 oppdatering, nei 1.28. 1.8 oppdateringer, for da kan vi endre navn, og da skal jeg endre meg direkte. Nå skal jeg bare spørre hva han gjør for. Fader, skru av caplock der, ja. Hva gjør det? For da kan vi endre navn, og det første jeg kommer til å endre navnet er da selvfølgelig bare for, fordi det er det jeg heter. Og da står det jo over meg også. Og så ja, jeg har ikke noe mer jeg skulle si. Så jeg har ikke noe mer å si, dere har Prison Play, Prison. My god, nå sier jeg mye. For det er rart. Prison Slave, Johannes a la Johans. Aka Johans heter jeg. Her blir det da en FF var en liten ting, der borte blir det to portaler. Det blir jo en portal der også, så det blir jo tre. Men ja, takk for at dere så på, og legg en like om dere liker at jeg skal ha en Q&A. Abonner om dere ikke har gjort det, og kommenter hva dere synes om at jeg skal ha en Q&A. What the heck was that? Det så ikke dere, det var bare masse rant. Så ja, legg en like, ikke døm sveisen min, og vi ses senere. Peace out!